Hei, i dag skal vi ikke ha lov til å le. Vi får en sjanse hver til å si en lyd eller ett ord, og så det neste mann sin tur. Den som får de fleste til å le, vinner. Du kan begynne. Og vi må alltid se rett frem. Vi får ikke lov til å se på hverandre eller få øyekontakt med hverandre. Ok, vi begynner nå. Kjøttkvern. Japsplate. Ok, hvis dere der hjemme også ser på, så dere med på konkurransen fra nå, bare det. Dere får ikke lov til å si noe. La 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 la! Det var ikke en lyd. Faktisk på å besvime når jeg gjør den lyden, det var jævlig pain. Han ene måtte gå nå, så han andre stakk også, så nå er jeg her alene og leker med meg selv. Greia er nå at jeg skal få dere til å le deg hjemme, så bare sitt helt i ro, ha helt stillhet rundt dere. Skal dere bare se på meg og prøve å ikke le. Det kommer til å bli en veldig rar video, men sånn er det bare. Hvis du ikke har ledd enda, så kommer den i runde. Denne runde skal dere lukke øynene helt, ok? Så skal dere bare høre på stemmen min og forestille dere hva som skjer. Jeg kommer til å være på videoen her, men dere må lukke øynene. Det er en del av magien, ok? Da kan dere få lov til å lukke øynene deres og høre på stemmen min. Og så bare forestille dere litt. Husk, dere er ikke lov til å le. Dere skal leve dere inn i rollen jeg forteller om nå. Det er sent på kvelden. Klokken er over to, og du går alene hjem fra en venn/venninne. Halvveis nede i veien merker du at smekken din er åpen. Men du visste at den var lukka. Du visste du lukket den før du gikk til din venn/venninne. Du tenker forbauset, hva har skjedd nå? Men du vet også at du ikke har vært på do, eller tatt den opp på noen måte hos din venn. Det er bare en eneste det er bare en eneste forklaring. Du har blitt voldtatt av et spøkelse. Du tenker på det her mens du begynner å gå raskere og raskere mot ditt hus, som ligger 200 meter ned i veien. Så tar du til høyre inn på en skogvei, og så er det 50 meter opp der, hvor du må hoppe ut for en 50 meter høy foss, lande i vannet, svømme 300 meter, og så er det med huset ditt. Du kan se månen skinne over veien. Et gatelys står og blinker lenger enn i der. Du ser litt nøyere på gatelyset som blinker. Hver gang det blir lys, så kan du sverge på at du ser en skygge der. Men det ser ikke ut som en menneske. Oi, sånn. Der forsvant det. Du går ned. Du går nærmere og nærmere, så ser du hva det er. Det er en jævlig svær kuk. Den står i skyggen der og danser. Smilet til kuken er noe av det skumleste du noen gang har sett. Kuken kommer nærmere og nærmere og nærmere og nærmere deg. Du har ikke kontroll over kroppen din lenger. Smekken din går ned som du nettopp lukket. Knappen på buksa di går opp. Buksa di detter ned. Kuken er så nærme nå at du tenker for deg selv.
Jeg kommer til å bli voldtatt. Det kommer til å skje. Et spøkelse kommer til å voldta meg. Men så tenker du, dette er bare en drøm, så du klasker deg selv i ansiktet. Så nå har du et sårt skinn, og du blir voldtatt av et spøkelse. Hører du? Du begynner å stønne lavt for deg selv. Men hvis du er en jente, stønner du. Kuken. Du kjenner du blir voldtatt. Så plutselig våkner du. Du har drømt det hele. Ok, inn i helvete. Du kan åpne øynene nå. Jeg levde meg så jævlig inn i historien selv at jeg prøvde ikke å få dere til å le lenger, men hvis dere lo, så hadde det skjedd et mirakel. Tusen takk for at dere så på nå. Den ble sikkert litt kort denne videoen nå, men jeg håper dere likte den. Og nå skal jeg til å redigere alle videoene jeg har filmet, så da trenger jeg litt tid før jeg skal legge meg. Så tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere har en fin dag eller kveld eller morgen videre. Fin dag på jobb, fin dag på skole, det kommer an på når dere ser videoen, så faen fin dag videre, så ha det bra. Like, favorite and subscribe if you liked it. Bye, motherfuckers. Eller lovers, best friends. Ja, det er det dere er.